Noen har kanskje hørt om sinus og kosinus og tangens, og det er det trigonometri handler om. Men la meg ta oss og si noe om hvordan vi definerer sinus og kosinus og tangens med grunnlag i geometri. Det å regne med sinus eller kosinus eller tangens, det kan være veldig mystisk og rart, fordi det virker så abstrakt. En lærer gjerne regler som en ikke helt har skjønt, men en pleier å få rett svar bare så lenge en regner riktig. Men la meg prøve å forklare hva som er egentlig meninga med de trigonometriske funksjonene. Så vi starter med to likeforma rettvinkla trekanter. Likeformahet er jo noe som en steller med geometri. Og veldig vanskelig å få den rett ned sånn. Så hvis vi har en trekant her med sidelengde 4 her og 3 og 5, da vet vi at den er rettvinkla. Så har vi en likeforma en her borte som ja, la oss doble lengdene på sidene. 8 og 10 og 6. Og det viser seg at denne vinkelen her, den er ca. 37 grader. Og det som er spesielt med formlike trekanter, er at denne vinkelen her blir òg 37 grader. Selv om lengdene er dobla her, så er vinkelen lik. Det er en egenskap med formlike figurer. Så la oss se på forholdet her mellom denne kateten. Den såkalte hosliggende kateten til denne vinkelen her. Det er den kateten som det ene vinkelbeinet ligger langs. Forholdet mellom den kateten og hypotenusen. Så vi ser på fire femdeler her. Hva blir det? 4 delt på 5, det blir 0,8. Ok, så ser vi på det tilsvarende forholdet her mellom de samsvarende sidene. Det er jo 8 delt på 10. Det er jo de samme sidene, eller de såkalte samsvarende sidene. 8 delt på 10, det er jo også 0,8. Fordi vi har en regel fra formlike figurer som sier at forholdet mellom samsvarende sider er det samme som forholdet mellom to andre samsvarende sider. Det er derfor disse forholdene blir like. Og det vet vi jo fordi alle sidene her er bare dobla i det eksempelet her. 4 er dobla til 8, og 5 er dobla til 10. Da må jo forholdet være likt. Så den generelle trekanten her, det kan vi godt skrive opp som den formen her. Og så har jeg 4x, og så har jeg 5x og 3x. Og uansett hva x er, så kan jeg få hvilken som helst trekant som har samme form som de to her. Hvis jeg velger x lik 1, så får jeg den. Hvis jeg velger x lik 2, så får jeg den her. Hvis jeg velger x lik 548, så får jeg en som er formlik. Og det er alltid sånn at denne sidelengden her, som er 4x generelt delt på 5x. Der kan vi bare forkorte vekk x-aksen, så ser vi at det alltid er lik 0,8. Og det som er verdt å merke seg her, det er at det er denne vinkelen her som er, oi, som er 37 grader. Uansett hvor stor den trekanten er, så er denne vinkelen her konstant. Så det vil si at vi kan godt lage en slags regel som sier at forholdet mellom hosliggende katet og hypotenus for vinkelen 37 grader er lik 0,8. Ja, la oss skrive det her. Så vi har den her. Vi ser jo det her. Vi har 37 grader her. Forholdet mellom hosliggende katet og hypotenus for vinkelen 37 grader, det er her 4 delt på 5, så 0,8. Og det samme for den her. Hosliggende katet delt på hypotenus. Forholdet mellom de to sidelengdene, det er 0,8. Uavhengig av størrelsen,
men avhengig av vinkelen. Vinkelen er lik i alle de tre kantene. Så lenge vi vet 37 grader, så vet vi at forholdet, uansett hvor lang hosliggende katet er, så må det være sånn at forholdet mellom hosliggende katet og hypotenus, det er nødt til å være 0,8 når vi har vinkel 37 grader. Og den sammenhengen, den er litt viktig, eller det er jo nyttig, her er nyttig, fordi, ja, jeg skal fortelle det om det litt etterpå, men siden det her er nyttig, så i stedet for å si forholdet mellom hosliggende katet og hypotenus for vinkelen 37 grader er lik 0,8 hver gang, så lager vi et ord. I stedet for å si alt dette her, så sier vi heller kosinus til 37 grader er lik 0,8. Så kosinus betyr det samme som denne setningen her, eller denne delsetningen her. Det er veldig verdt å merke seg. Og vi kan skrive det enda kortere enn det. Forkortelse for kosinus, det er, eller kosinus til, det er kos. Så vi skriver kos. 37 er lik 0,8. Og kos 37 grader, det betyr forholdet mellom hosliggende katet og hypotenus for vinkelen 37 grader. Det viser seg at det alltid er 0,8. Så spør du kalkulatoren den er om det, så kan du regne ut kosinus til 37, så får du svar 0,8. Og tilsvarende regler har vi for andre forhold i trekanter. Så den andre definisjonen som en er vant til, det er, ja, det eneste jeg har forandret fra den setningen her ned hit, det er, og hvis jeg bytter ut hosliggende med motstående, så da snakker jeg om forholdet mellom for eksempel 3 delt på 5, det er det samme som 6 delt på 10, det er forholdet her, når vi ser i forhold til vinkelen 37 grader, så snakker jeg om motstående katet delt på hypotenus. Og motstående katet delt på hypotenus. Så i stedet for denne lange setningen, så kan vi skrive sinus. Det er det sinus betyr. Sinus til 37 grader. Og det er 0,6 i det tilfellet her. Eller, det er jo 0,6 uansett. Men vi kan sjekke det her. 6 delt på 10, det er 0,6. 3 delt på 5, det er det samme. Og den sinus har jo en ekstra forkortelse, nemlig sin. 37 grader. Er lik 0,6. Det kan du sjekke på kalkulatoren at det stemmer. Da må du sjekke at kalkulatoren står i grader og ikke i radianer. Det om radianer, det kommer i en litt senere video her. Så har vi den neste trigonometriske funksjonen. Vi snakker om funksjoner her, egentlig. Det er tangens. Så det kan jeg skrive som det her. Forholdet mellom motstående katet og hosliggende katet for vinkelen 37 grader. Så det eneste som er forandret fra setningen over, det er at jeg har byttet et hypotenus med hosliggende katet. Så det forholdet jeg snakker om da, det er for eksempel 6 delt på 8 her. Motstående katet delt på hosliggende katet. Eller 3 delt på 4. Og 3 delt på 4, det er 0,75. Så vi har 0,75 her. Og denne setningen, en forkortelse for den, det er tangens. Tangens til 37 grader er lik 0,75. Det kan jeg nå sjekke på kalkulatoren. Det stemmer. Og en enda kortere måte å skrive det på, det er tan 37
grader er lik 0,75. Så hva er vitsen med det her? Hva i all verden er vitsen med sinus, cosinus og tangens? Jo, et konkret og direkte eksempel på det er hvis vi har en trekant. Så hvis vi vil finne x her, vi vet at vi har en rettvinklet trekant. Vi vet at denne vinkelen her er 37 grader. Vi vet at hypotenusen er 20, ja, for eksempel 20 meter. Hva er x nå? Hva er denne lengden her? Og da kan vi bruke trigonometri. Vi vet at forholdet mellom motstående katet og hypotenusen er lik 0,8. Vi har jo det her oppe. Vi har kikket på 37 graders vinkelen her, mye nå. Så vi vet at forholdet mellom x og 20, det er lik sinus til 37. Ikke sant? Forholdet, altså vi står ved denne vinkelen her, forholdet til den vinkelen sin motstående katet delt på hypotenusen, det er definert som sinus til 37 grader. Det er det det betyr. Så vi vet at sinus til 37 grader, det må nå være x delt på 20. For x er motstående katet, 20 er hypotenusen. Hvis jeg ganger på begge sider her med 20, så får jeg svaret x lik 20 ganger sinus til 37 grader. Og sinus til 37 grader, det vet vi, det så vi på i sted. Ja, hvis vi ser det her sånn, det er jo 0,6. Så nå har vi funnet ut at x er lik 12 ved hjelp av sinus og 37 grader. Men for å kunne bruke sinus, så må en vite hva sinus er til mange forskjellige grader, og det kan vi enten bruke kalkulatoren til, eller det kan bruke en tabell. Eller hvis en er veldig flink, så kan en huske på mange av de her gradene. Men uansett så er det mulig å bruke sinus og cosinus og tangens til å løse sånne problemer som den har her.